Hei og velkommen. Sikkerhetskonferansen i år den har et dramatisk bakteppe med krig i Europa. Vi skal prøve å gå bak TV-bildene, og tema for denne konferansen det er alt vi ikke ser. NSM-direktør Sofie Nystrøm, dere la fram trusselvurdering, eller risikovurdering som det heter, i februar, og kort tid etterpå gikk Russland til angrep på Ukraina. Hvordan har det påvirket risikoen for angrep mot Norge? En del norske verdier har fått utøkt risiko, dessverre. Norske verdier har fått økt betydning, og det bekymrer oss dypt. Og det er flere som er bekymret. Hvordan merker dere at folk er opptatt av dette? Det er en enorm pågang. Spørsmål, veiledning, det er årvåkenhet i den norske befolkningen og norske virksomheter. Og vi jobber døgnet rundt for å imøtekomme behovet der ute. Og så en del av det Nasjonal sikkerhetsmyndighet gjør, det er å kartlegge våre sårbarheter. Hvor er vi mest sårbare nå? De sårbarhetene vi er kjent med vil jo få økt betydning hvis det blir en krisekrig i Norge også. Og vi er bekymret for at vi ikke klarer å tenke det utenkelige. Slik at vi jobber nå med å kunne lukke og bistå virksomheter med å lukke de aller alvorligste sårbarhetene. Og det er både telekommunikasjon, kraft, og det er forsvar og andre verdier som er viktige for oss. Og vi skal snart høre mer fra deg, Sofie. Men en annen ting som har skjedd, det er at norsk politikk den er blitt endret av denne krigen. Og han som leder oss gjennom en krevende tid, det er statsministeren. Han skal også åpne konferansen. Her er Jonas Gahr Støre. Kjære alle sammen, denne konferansen handler om forebyggende sikkerhet i virksomheter og i hele landet vårt. I år som i fjor møtes vi digitalt. I fjor var det omkring 5000 seere, kanskje er vi like mange nå. Dere vet, og jeg vet, at sikkerhet er en helhetlig tankegang og en evig prosess. Vi blir aldri ferdig. Det er avgjørende å være klar over hvilke verdier vi beskytter, og hva virksomheten kan utsettes for, og hva virksomheten kan gjøre. Den helhetlige tankegangen dreier seg om at vi må forstå hvordan digital sikkerhet, personellsikkerhet og fysisk sikring ikke eksisterer hver for seg. De henger sammen. Og dessverre så møtes vi i år under svært alvorlige omstendigheter. Det er krig i Europa, og sikkerheten vår er noe som angår alle. I årevis har NSM jobbet for at Norge og norske verdier skal stå imot uønskede hendelser. Det er en viktig oppgave. Nå opplever vi i praksis å teste vår robusthet og handlekraft og motstandskraft mot alt vi ikke ser. Og dette er også tema for årets konferanse. Alt vi ikke ser er deler av de hybride truslene vi må forstå og oppdage, slik at vi best mulig kan sikre oss og verdiene og menneskene og virksomhetene og alt Norge rår over. Så det å øke vår motstandskraft, bygge sikkerhet, det er et prioritert område for regjeringen. Vi vil foreslå å bevilge 200 millioner kroner som samlet sett skal bidra til økt beredskapsevne innenfor cyberdomenet og økt personellsikkerhet. Det er avgjørende at alle som driver virksomhet i Norge, bedrifter, enten det er offentlig eller privat, er årvåkne og tenker gjennom hvordan de kan redusere sin egen sårbarhet. Det er ikke et ansvar du kan sette bort til andre, du må ta det selv. Nasjonale råd som NSMs grunnprinsipper er til støtte for dette arbeidet og bør benyttes av alle. Øverste ledelse bør jevnlig etterspørre rapportering på fremdriften i sikkerhetsarbeidet. Og dette er mer viktig nå enn noen gang. I året som har gått har vi sett en kraftig økning i antall og omfang av cyberangrep mot store, viktige institusjoner, og med konsekvenser som er økonomiske, praktiske og ikke minst historiske. Angrepet på media i romjulen medførte at lokalaviser ikke kom ut i trykket form. Det er første gang det har skjedd siden 2. verdenskrigen. Pandemien har gjort oss enda mer digitale, det er bra. Men samtidig så åpner det for nye digitale sårbarheter. På vei ut av pandemien ser det ut som Norge har klart seg rimelig godt sikkerhetsmessig. Vi har kanskje innsett bredden av de digitale sårbarhetene, og virksomhetene har i stor grad tatt det på alvor. Det anerkjenner jeg og takker for. På årets digitale sikkerhetskonferanse blir vi igjen med nasjonale og internasjonale vurderinger. Vi blir kjent med dem og lærer om dem, og erfaringer rundt sikkerhetstilstanden i verden og i Norge.
Vi får dypere innblikk i sikkerhetsmessige erfaringer fra eier av kritisk infrastruktur, akademia, og vi hører om cyberangrep i året som har gått. Samtidig kommer vi ikke unna situasjonen vi står i. Vi får høre fra tidligere sjef Sir David Ormond, som vil dele av sine erfaringer og gi vurderinger om tiden som kommer. Vi vil høre om strategisk oppkjøp, hva de betyr, hvordan folkeretten påvirker cyber, påvirkning, desinformasjon og bruk av kunstig intelligens i ny teknologi. Det er en dagsorden vi ikke ville hørt om for 10 år siden, men den gjelder i dag. Og i dagens situasjon er det mer avgjørende enn noen gang å spre kunnskap, være åpne og forstå hva som ligger bak utviklingen og hvordan vi kan være årvåkne og bygge motstand mot uønskede hendelser. Sikkerhetskonferansen har et viktig og tydelig fokus på å spre budskap og kunnskap og erfaringer som gjør oss alle bedre rustet til å forstå samfunnsverdiene i Norge. Knapt noe er viktigere akkurat nå. Derfor ønsker jeg dere alle en lærerik og god konferanse, og lykke til fremover.